Så ska vi på dinosaurutställning. Nu ska vi skära upp på det Titania på jorden. Jo, det hade varit det. Yeah.
Vanskelig å komme seg over til, da. Mister rundkjøringen.
trodde det var her, var det ikke det? Jeg trodde det var her. Jeg tror det der er for fotgjengere.